hovedagendaen min med å fokusere på det jeg gjør nå, det er rett og slett at vi... hør her, du kan ikke bli kjent med hverken Gud eller Jesus uten gjennom den hellige ånd. Så hvordan er det du blir kjent med Gud? Hvordan blir du kjent med Jesus? Nei, jeg kommer til dere. Jeg og Faderen skal komme til dere, sier Jesus. Dette er Johannes evangeliet, ikke sant, på påskemåltidet. Vi kommer til dere gjennom hellige ånd. Jeg skal ikke etterlate dere farløse. Jeg kommer til dere, på hvilken måte? Gjennom den hellige ånd. Så ja, Faderen, Sønn i hellige ånd. Du kjenner hele treenigheten gjennom den hellige ånd. Så det er derfor jeg har det trøkket på det her, fordi jeg ser Bibelen har det. Og når det gjelder da disse, ikke la liksom disse to teologiske forståelsene skape noe trøbbel for noen av oss. Agendaen min er at vi skal bli kjent med den hellige ånd og bli fylt av ham og kjenne hans nærvær. Det er agendaen. Og så kan det skje på forskjellig måte. Kåpe, nå jeg tar, kan jeg si det du sa til meg? Ja, ja. Kåpe sto og dusja, og så kom det bare i dusjen. Så begynte du å tale ut og ble fylt med ånden der. Var det ikke sånn? Dette var en veldig kort versjon. Ja, men det var sånn. Det var sånn, ja. Jeg sier i apostlenes gjerninger så er det jo hovedsak at det skjer i det offentlige rom, ikke sant? Apostlene legger hendene på dem og de får dette. Og så ser du også eksempler, for eksempel apostlenes gjerninger 10, hvor mennesker blir frelst og døpt i den hellige ånd samtidig, uten at noen legger hendene på dem, ingen ber. Det er bare Gud som utøser dette over hedningene. Så det, og jeg tok det gjennom at jeg ba og sa jeg vil ha det. Så det er flere veier til Rom. Så ikke la noen, ikke la noe av dette ødelegge noe som helst, eller at det blir problematisk. Agendaen er at vi, ja, åndens fylde, blir fylt av ånden på forskjellige måter. Da sa jeg at Ruth Lisbeth skulle, det bare kom til meg når jeg sto her, for det er et sånt eksempel som jeg tror kan være gjenkjennelig for en del. I hvert fall av de eksemplene jeg snakket om tidligere her. Jeg tror Gud ser at jeg ikke trenger det. Skulle hørt deg da. Men da kommer du fram, og så sier du noe vettugt. Ok. Jeg har trodd på... Jeg har jo på en måte lært fra jeg var bitteliten at Gud har skapt oss, og Jesus har frelst oss. Og det har jeg alltid trodd på. Så fikk jeg liksom en sånn periode. Jeg husker også at da jeg var veldig liten, så var jeg på møter. Og så var det noe i lufta på de møtene. Og så, når jeg skulle forklare det her, så var det... Det var egentlig ikke at det lukta noe. Men allikevel, det var noe i lufta. Du kunne kjenne noe i den lufta. Og derfor så pleide jeg å si at det lukta pinsevenner. For det var på sånne møter at jeg kjente Guds nærhet, ville jeg jo sagt nå da. Men jeg hadde ikke det språket inne, så jeg kalte det for at det lukta pinsevenner. Men så var det en sånn spesiell periode av livet. Jeg var midt i tenårene, og da... var det sånn at jeg leste i Bibelen hver eneste kveld, fordi det bør man gjøre som en kristen. Og jeg var ikke så veldig god til det der. Og jeg gikk på en sånn kristen skole, og der var det egentlig litt sånn prestasjon i å kunne masse bibelvers. Og vi hadde blant annet et sånt spill med to terninger. En hadde fire sider, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, og så hadde den andre mange, mange sider. Og for eksempel, du tok den ene terningen, Markus. Og så tok den andre terningen, Jesus helbreder en lam. Og da hørte det, vet du, da satt alle i klassen i sånn ring, og så hørte det bare... ikke sant? I de tynne, tynne arkene i Bibelen. For da, den som vant, det var den første som fant det. Jesus helbreder en lam i Markus. Og jeg var så dårlig på det der. Og jeg liker bare ikke sånne spill som jeg ikke vinner. Det var så utrolig kjedelig og tragisk.
Men så begynte jeg å tenke på det. Det siste året på ungdomsskolen så gikk jeg og tenkte nesten et helt år på at det var da innmari rart at Gud, han Faderen, Sønnen og Den Hellige Ånd. Og Den Hellige Ånd, hvor han? Han her på jorda. Han like mye Gud som Jesus og Faderen. Og han her. Da det veldig rart at hver gang jeg skal be, så står jeg står ikke og sier dette, men jeg kunne liksom ha gjort det, for det var sånn det føltes, at ho-ho, det noen der oppe? Hallo? Altså, sånn følte jeg når jeg ba. Og så Den Hellige Ånd her. Det var veldig rart at han er Gud, han her. Da skulle man jo tro at det var mulig å merke noe til. Det gikk jeg og tenkte på. Og så var jeg på et møte hvor folk talte i tunger. Og jeg hadde ikke tenkt så mye på det noen gang. Men jeg hørte jo det, at de talte i tunger, og det var veldig mange som talte i tunger. Og for meg så ble det å bli døpt i Den Hellige Ånd, tungetale som tegn, medfølgende tegn. Hvordan vet du at du har døpt i Den Hellige Ånd? Du taler i tunger. Og for meg så skjedde det på den måten at jeg gikk hjem og var helt alene. Og så, altså man kunne jo på en måte bedt pent om å få noe. Men jeg ba egentlig ikke pent engang. Jeg bare sa at, vet du hva, Gud? Det der, det høres ikke særlig vanskelig ut. Å tale i tunger. Jeg synes ikke det hørte så veldig vanskelig ut. Helt ærlig talt. Og helt ærlig talt, så tror jeg heller ikke at du gir noe til alle de folka, og ikke til meg. Det ikke logisk engang, i det hele tatt. Frelsen har du gitt. Du har sendt Den Hellige Ånd. Så jeg vil nå gjerne ha tungetale. Og jeg bare sier fra til deg nå, Gud, at nå kommer jeg bare til å begynne å tale i tunger. Jeg synes ikke det virker veldig vanskelig, så jeg bare begynner her nå. Og så må det være du som sørger for at dette her ekte. Og jeg bare begynte å tale i tunger, og det første tanken som slo meg var, det her ikke ekte, for jeg kjente ingenting. Det her kan ikke være ekte. Men så visste jeg at det står i Bibelen at den som taler i tunger oppbygger seg selv. Så da gir jeg det en sjanse her. Nå ser jeg på klokka, jeg tar 15 minutter. Nå taler jeg i tunger i 15 minutter. Hvis jeg blir oppbygd av dette her, da tar jeg det som et tegn på at det ekte. Og hvis jeg ikke blir noe oppbygd, så kommer jeg ikke til å tale ett ord mer i tunger i hele mitt liv. Og så, det var min tungetaletest. Og så talte jeg i tunger i 15 minutter. Og jeg blei så glad. Og jeg følte meg veldig oppbygd, og da var det så enkelt for meg. Ok, jeg har fått tungetale. Det ekte. Og det var spesielt to områder av mitt liv som forandret seg etter det her. Det ene var det der med hallo, hallo. Det var mitt bønneliv før. Og det var jo, jeg ba aldri veldig lenge. Det gikk veldig fort. Kjære Gud, velsign denne dagen i Jesu navn. Amen. Mens nå, når jeg skulle be, så sang jeg litt. Jeg tok frem gitaren, og jeg ba i tunger, og jeg ba til Gud, og jeg merket ikke at tida gikk. Jeg så på klokka etterpå, og det hadde gått 2 timer. Jeg var helt sjokka hvordan det var mulig. Og det andre området som ble veldig annerledes, det var at jeg hadde brukt Bibelen som en slags sovemedisin, fordi jeg leste 2 vers i Bibelen hver kveld før jeg sovna, fordi det tenkte jeg at det det minste. Det burde du i hvert fall som en kristen. Og jeg blei så trøtt.
Så jeg kunne bare lukke boka og legge den bort. Fra å være der, så klarte jeg ikke å legge bort boka. Jeg klarte ikke å legge bort Bibelen på kvelden, og mamma sto utenfor døren og nå må du legge deg. Du skal tidlig opp, du skal på skolen. Og det var så vanskelig. Ja, ja, jeg skal legge den bort. Det var veldig vanskelig, fordi der satt jeg og leste. Og jeg hadde jo aldri egentlig forstått noe av det jeg leste, men nå satt jeg og noterte. Så leste jeg noe der, og så kom jeg på noe borti her, så leste jeg det, så satt jeg og noterte alt. Og når jeg var ferdig, så stod det som en preken. Og det er jo nettopp det Jesus også sier, at den hellige ånd er vår lærer. Så det var som jeg hadde vært på et møte, hørt en tale eller undervisning, og sittet og notert alt sammen. Så det var, den hellige ånd er min venn. Bibelen ble så mye mer interessant. Bønnelivet var ikke noe som jeg gjorde som en plikt, men en opplevelse. Det mitt vitnesbyrd. Wow. Ja, dere klappa, det var bra. Bra med forskjellige vitnesbyrd, forskjellige erfaringer. Jeg har også, nå var ikke planen at vi skulle dvele ved det som jeg prater om, eller dvele med dette, vi må litt videre her, men jeg har også møtt mennesker som sier at de er døpt i den hellige ånd, men de har ikke den tungetalen. Og da sier jeg, kjør på, sier jeg da. Bli fylt av ånden. Det viktigste er jo liksom at man kjenner Gud, ikke sant? Dette er det evige liv, at de kjenner deg og han du utsendte. Selv om vi ser i Bibelen at det er noen medfølgende, de ser at de blir døpt i den hellige ånd. Og det er ingen som i Bibelen blir døpt i den hellige ånd som etterpå lurer på, er jeg det? Ikke sant? Når jeg sier da Cornelius i sitt hus, ikke sant? Og Peter preker, og der sitter alle hedningene, og hellige ånd faller på dem, og de taler i tunger og profeterer, og de omskårene som har kommet med Peter, de er sjokkert over at den hellige ånds gave også var utrustet over hedningene. Det er jo ingen der som lurer på hva det som foregår. Var veldig markant og synlig. Så det her vil de jo se hver gang ånden blir formidlet i apostlenes gjerninger. Men hvis noen sier, nei, det har ikke skjedd med meg, men jeg har døpt i den hellige ånd, ja. Det, som jeg sier, det viktigste er, bli fylt av ånden. Tenn opp det som ligger der. Så jeg tenkte da de siste 20 minuttene touche noe innom litt hvordan man da kan bli fylt av ånden, hvordan tenne opp det som ligger der. For det er flere måter å kjenne ånden på. For det som jeg prater om her, det å kjenne ånden, dette er en hovedsak i Bibelen. Bare så det jeg har sagt, det er dette det dreier seg om. Dette er målet med alt sammen. Det er rett og slett å komme inn i det intime fellesskapet, hvor Gud er nær. Han i meg, jeg i han, fylt av ånden. Vet dere ikke at dere er tempel for den hellige ånd? Ikke sant? Vet dere ikke? Og så videre. Paulus holder frem dette speilet, ikke sant? Opplyser alle om hva dette hemmelighetens samfunn er. Og det har med ånden å gjøre, ikke sant? Men i dag har vi snakket nok om dette med be i den hellige ånd. Det har vi snakket om. 1. Korinther 14, 2-4. Og Judas 1, 20-21, ikke sant? Den som taler i tunge, taler ikke for mennesker, men for Gud. Ingen forstår ham, men han taler hemmeligheter i ånden. Men den som taler profetisk, taler for menigheten til oppbyggelse, formaning og trøst. Den som taler en tunge, oppbygger seg selv. Så det er, som jeg sa, for mitt eget vedkommende, så er det sånn at jeg kan sitte i bilen, og dette gjør jeg stort sett når jeg er alene, og ingen andre hører meg. Så kan jeg prise Gud, takke Gud, det er min ånd som ber, jeg kjenner jeg blir fylt av den freden, gleden. Det er som å lade et batteri, du oppbygger deg selv. Så du kjenner, du blir fylt av en kraft og en fred. Det er sånn det oppleves for meg. Så Judas 1, 20-21 også, dere elskede, i det dere oppbygger dere selv på deres høyelige tro, i det dere ber i den hellige ånd. Så bønn i den hellige ånd, tolker jeg til å være det som vi snakker ser her i 1. Korinther. Vel, det er andre måter å bli fylt av ånden på. Og dette som jeg her kommer med, er for meg personlig kanskje den viktigste. Nå har vi hatt veldig fokus på tungetallet her, og bli fylt av ånden på den måten. Men lese Bibelen sammen med ånden. Ruth Lisbeth sa her at vi har fått en læremester, den hellige ånd. Han skal lære dere, ta mitt forkynne dere, sier Jesus.
Johannes snakker om det at salvelsen så blir det dere lærer dere alle ting, og som den samme nederste skriftstedet her, jeg kan lese det her. Den salvelsen som dere har fått fra ham, hva er det for noe? Det den hellige ånds nærvær. Det den ånd som fra Gud. Det pantet på vår arv, den hellige ånd. Det har alle kristne, ikke sant? Den salvelsen som dere har fått fra ham blir i dere, og dere trenger ikke at noen lærer dere, men slik som den samme salvelsen lærer dere om alle ting, og det sant og ikke løgn, så skal dere bli ham slik som salvelsen har lært dere. Så la meg bare lese det, så skal jeg komme med en liten fortelling etterpå. Da tar jeg det ned fra opp. 1. Korinther 2,12. Vi har ikke fått verdens ånd, men den ånd som fra Gud, løfte, for at vi skal kjenne de ting som nåde har blitt gitt oss av Gud. Snakker om virkeligheter, ikke sant? Hvis ord betyr noe, så må jo dette bety noe i våre liv. Hvis du fra før av ikke hadde det, og så har du fått det, kan du merke forskjell? Selvfølgelig kan du merke forskjell. Hvis du fra før av ikke hadde glede, fred, rettferdighet i din hellige ånd, og så har du fått glede, fred, rettferdighet i din hellige ånd, er det noe forskjell? Hvis du fra før av ikke var frelst, da, sånn som for mitt vedkommende, som jeg, ja, det er før og etter, dersom den kraft som reiste Kristus opp fra de døde bor i dere, da skal den samme kraften levendegjøre deres dødelige legemer. Og den kraften har vi allerede fått nå, i denne, det et løfte i tiden her nå, ikke sant? Oppstandelseskraften som bor i oss. Hvis du fra før av ikke hadde det, og så har du fått det, kan det merkes. For meg er det veldig viktig at det samsvar mellom hva Bibelen sier og hva jeg erfarer. Ellers så er det jo bare en utopi og ord, ikke sant? Så det her peker litt her på virkeligheten av tingene. Så den siste da, Jesus, det talsmann, den hellige ånd, som faderen vil sende i mitt navn, han skal lære dere alle ting og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Så du ser her nå, alle disse skriftstedene her snakker om at den hellige ånd sier noe. Han lærer dere, han underviser. Og det her, i den settingen, jeg nevnte jo det her 1989, hvor jeg kom inn i da en setting, hvor, en menighetssetting, hvor det var veldig fokus på åndens nærvær og det som vi prater om her sånn. Men det jeg da også oppdaget var at veldig mange, som jeg nevnte, det første kristne gudstjenesten jeg var på, veldig utagerende kristne. Og jeg kom fort inn i en sosial setting, vi var kanskje 30-40 stykker hver kveld, vet du. Hver kveld i 10 år. 20-30-40. Lår, det var jo ikke stoler til alle, så man lå rundt på stuene, eller ja, satt på fanget, eller altså, det var masse folk. Og hver gang vi var sammen, så var det alltid at man tok fram Bibelen og ba til Gud. Selvfølgelig. Altid. Det skjedde ikke en gang at ikke noen hadde et ord, og det var alltid en oppdrift i det. Noen settinger så er det sånn at hvis man tar fram Bibelen, så slår det på en bryter, og så kommer begravelsen, ikke sant? Men så har du setting hvor du tar fram Bibelen, og så blir det, yes, come on, så bra, liksom. Dette som jeg sier nå er positivt. Men da var det alltid også noen som var veldig utagerende. Grein, ropte, sminken rant, lå på gulvet, rullet seg i hybelkaninene. Og voldsomme, høye rop, holdt jeg på å si. Så jeg vet ikke om du har vært i et sånt miljø hvor politi kommer. Jeg har vært det. Politi kommer. For de skriker så fælt, vet du. Skriker. Åpner vinduet, det er Daniel, han skammer seg ikke for å tro på Gud. Det er Daniel Nebukadnesar, ikke sant? Frimodig åpner vinduet og roper til Gud, ikke sant? Og så er det midt i et boligfelt klokka 4 på ettermiddagen, hvor alle sitter ute og griller, og så skriker du i tunger. Så det er på en måte mangel på forstand, hvis du skjønner. Så du skjønner at jeg ikke er der. Hvis du inviterer meg på grilling, så skal ikke jeg føre skam over deg og din familie, for å si det sånn. Men politi kommer, vet du. Hva er det for slags galskap, ikke sant? Så jeg sier her at Gud elsker alle sine barn, noen er litt rare. Noen mangler litt visdom, for å si det sånn. Men i bilen, alene på motorveien i 110, så kan jeg skrike, vet du. Selv om det er ikke så ofte, men jeg har gjort det også. Men da er du innenfor Gud, ikke sant? Og du, ja. Men jeg da noen ganger spurte disse særdeles utagerende kristne, sminkegrine, renne, hyle, jentene. De var 20-21-22, ikke sant? Ja, ånden, hellige ånd, å ånden, vi trenger kraft. Ikke sant? Ja.
Har du noen gang opplevd at Gud har sagt noe til deg? Har du noen gang fått noe, liksom, når du har lest, nei, nei, glem, jeg har vært med på, liksom, glem Guds ord, glem det, vi trenger kraft og ånd. Ja, men hør her, noe av det viktigste den hellige ånd gjør, å minne deg om skriftene. Så den beste måten å bli kjent med den hellige ånd på, å ta fram Bibelen, sånn som Ruth Lisbeth sa, lære meg, fortell meg, vis meg i skriftene. Og som jeg sier, for meg personlig, det den viktigste. Det viktigste jeg gjør, det. Og når jeg da taler i tunger, hvorfor gjør jeg det? Fordi at ordet sier det. Så det begynner med ordet. Så han skal ta mitt forkynne for dere. Var det noe Jesus drev med i sin tjeneste, så var det å peke på skriftene. Har dere ikke lest? Det står skrevet. Så hvis du skal bli kjent med en hellig ånd, den beste måten å bli kjent med en hellig ånd på, det å lese ordet og gå på forkynnelse hvor Guds ord blir forkynt. Og så har jeg noen gang spurt da, i settinger, har du noen gang opplevd at du har hørt undervisning, forkynnelse, som har inspirert deg? Liksom, du hørte en, ja, en tale, det var et skriftord, et eller annet, som gjorde at du kjente at det var noe, du ble styrket med kraft her inne. Det var et eller annet som bygde deg opp, liksom. Og de fleste kristne har jo opplevd det. Ja, da vet du hva jeg snakker om. Få tak i den prekena, eller gå hjem, les det skriftavsnittet selv, alene, når du alene, så vil den hellige ånd være der, og du vil oppleve det da, når du sitter alene, at den samme nærvære oppbyggelsen som du opplever da på den gudstjenesten, det kan du ha alene. Og så begynner du å bli minnet om andre skriftsteder. Det Ruth Lisbeth vittner om som 15-åring, for dette var vel når du var 15, dette var noe jeg opplevde. Jeg kom rett inn i som 24-åring. For det var en setting hvor Guds ord ble forkynt. Jeg kjente jeg ble inspirert, oppbygd av forkynnelsen. Jeg kjøpte kassetten, dro rett hjem, hørte hele prekena på nytt. For jeg var ikke gift på den tida. Så jeg gikk på kunst- og håndverksskolen. Jeg dro rett hjem, hørte sjokka lyset, lukka øya, hørte hele prekena på nytt. Etter 2 uker, 3 uker, 4 uker så fikk jeg meg en bibel. Da hadde jeg øya åpne når jeg hørte, og så streka jeg under. Og det var min store glede. Hvis du skjønner. Så ordet ånd og liv. Du får mat, ikke sant? Så du har vært på en forkynnelse med en super ekspertpredikant, ikke sant? Og det var wow, liksom. Men så dagen etter våkner opp, trøtt og må ha en kaffe, ikke sant? Så setter du deg ned med Bibelen, og så sitter du der en 20 minutter, halvtime, og du opplever, wow, superpredikant, for den hellige ånd der og tar deg med i skriftene. Og så det nesten sånn at du kan, det du har fått der, det kan jeg begynne å formidle til andre. Skjønner du? Så la Guds ord bo rikelig blant dere. En kultur hvor dette, hør her nå, en kultur hvor dette får lov til å blomstre, ekstremt attraktivt. Så, ok. Gjør deg selv tilgjengelig. Nå bare peker jeg på hvordan ånden kan virke på forskjellige måter. Og her er jeg helt sikker på at mange vil kjenne seg igjen. Da. For dette med skriftene, vel, det man kan oppleve det tørt og kjedelig og vanskelig, men når den hellige ånd blåser liv i dette og er der og lærer deg, så er det spennende, vet du. Gjør deg selv tilgjengelig. Altså, vitt setter deg en setting hvor du på en måte avhengig av Gud. Johannes 15,5. Jeg er vintre, dere er grenene. Den som blir i meg og jeg, han bærer mye frukt, for uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Lukas 21, 13-15 også. Det skal bli en anledning for dere til å avlegge vitnesbyrd. Han sier til apostlene, ikke sant? Derfor skal dere legge dere på hjertet at dere ikke på forhånd skal tenke ut hva dere skal svare. For jeg skal gi dere ord og visdom som ingen av motstanderne dere skal være i stand til å motstå eller stå imot. Og Paulus også, Efeserne 6,19, be også for meg at det blir gitt meg ord, så jeg kan åpne min munn med frimodighet og gjøre kjent evangeliets mysterium. Altså når Paulus forkynner. Så alle disse på en måte, skriftstedene, de reflekterer en avhengighet av Gud. Du er avhengig av Gud i forhold til det du skal gjøre. Så på en måte er det noe ubehagelig med å være en kristen. På ubehagelig på den måten at du har ikke kontroll. Du skal fram og vitne, du skal si noe, kanskje du snakker med naboen, kanskje du er i familieselskap, og du kjenner at
si dette, ikke sant? Eller du får en anledning til å si et eller annet om tro da, til noen som kanskje ikke troende. Gud, gi meg ord, gi meg visdom, ikke sant? Og du klarer da å formidle dette, og du ser det skjer noe i den andre personen. Så dette er ikke, disse eksemplene her, det første jo veldig generelt. Det nummer to jo ikke når de preker, det jo når de står til ansvar for sin tro. Og Efeserne 6, selv om Paulus ble rykket inn i himmelen, hørte evangeliet fra Jesus selv, så gjerne jo i Galaterbrevet, begynnelsen av Galaterbrevet som vi leste litt fra i stad, at det evangelium jeg forkynner, det ikke av meg selv, jeg har mottatt det direkte fra Jesus, ved Jesu Kristi åpenbaring. Så det vi leste i Galaterne 3 med at loven har fått sin slutt, husker du vi leste det her forrige årtusen, føles det snart sånn nå, men det var bare et par timer siden. Nei, det jo Jesus som formidlet det til Paulus. Så det Jesus sine ord, det Jesus sin tale med rød tekst som kommer der i Galaterbrevet. Så selv om Paulus hadde fått dette og kunne evangeliet utenatt selvfølgelig, så det likevel noe med det øyeblikkets inspirasjon som skjer der og da. Selv om du kan det, du forbereder deg, men det likevel sånn, be om at det må bli gitt meg ord når jeg står der. I det samme øyeblikket. Og dette kan du aldri forberede, du kan aldri lese deg til det. Du med her? Så dette gjelder alt du gjør i kristelivet egentlig. Den avhengigheten. Så dette på en måte, du lener deg og gjør deg avhengig av ånden. Nå bare prøver jeg å peke på flere måter å sette seg i en posisjon hvor ånden virker i livet ditt. Nå må jeg prate veldig fort hvis jeg skal ta den, få sagt den historien her, men du hører raskt. Nei. 1, 2, 3. Nei, vi skal være ferdige til kvart over. Det bare kommer til meg nå, første gang jeg skulle undervise noe, si noe fra Bibelen. Eller ikke første gangen, men kort fortalt. 1998, jeg underviste ikke noe på den tiden, men det lå på mitt hjerte fra den dagen jeg ble frelst, eller 1989, så kjente jeg en lyst til å formidle Guds ord. Men det tok 10 år, vet du, før jeg ble spurt om det. Og du går i 10 år og liksom såkalt ønsker å bli brukt av Gud. Gud, bruk meg liksom. En bønn som mange kristne ber, helt til Gud ber deg om å gjøre noe, og da skulle du ønske du aldri hadde bedt den bønnen. Fordi at det er på en måte en ubehagelighet der, hvis du skjønner. Skrekk blandet fryd. Men da var det et møte jeg var på, hvor bønnemøte før søndagsgudstjenesten, hvor da han som ledet bønnemøtet spurte i det bønnemøtet var ferdig, og snart nå begynte den gudstjenesten, for det var ganske mange, nesten 1000 mennesker til stede på den gudstjenesten. Arild, har du lyst til å ta kollekten i kveld? Kollekten liksom, jeg har aldri vært oppe på den plattformen, ikke sant? Og så begynte lovsangen da, det var sånn hyperaktive, raske sanger på svensk på den tida. Men i hvert fall, og jeg liksom begynner å leite i Bibelen, hva skal jeg si, ikke sant? Og så finner ingenting, ikke sant? Så jeg bare løper bort til han som hadde spurt meg da. Du, kanskje neste gang, eller en annen gang, det kom litt brått på. Ja, men jeg finner noen andre. Og så går jeg tilbake og liksom løfter hender og takker Gud, priser Gud. Det var nesten, det var nære på. Og så sier da Gud til meg, ja, men ba ikke du i dag tidlig om at hvis jeg ba deg om noe, så var du klar? For det ber jeg hver morgen, jeg vet du. Ikke din vilje, min vilje, men din. Om det er noe du vil jeg skal gjøre på gudstjenesten, så er jeg klar. Og jeg trodde da sosialt, inkludere folk, ta kontakt, ikke sant? For det hadde jeg gjort i 10 år. Og så sier jeg da, ja, men du har ikke gitt det. Hva skal jeg si, liksom? Jeg har ikke noe å si. Ja, men du må be meg, sier han. Ok, liksom. Hva skulle jeg sagt hvis jeg sa ja til å komme frem og ha den kollektprekna? Nei, dette, sier han. Så fikk jeg deponert ned 5 minutters preken, som jeg aldri har hørt før. Smakk, et 100 sekund, så har jeg 5 minutters tale. Du får det overnaturlig. Så jeg løper da, jeg gikk rolig fram da til han. Har du spurt noen andre? Nei, jeg har ikke det. Nei, jeg tror jeg fikk noe likevel. Ok. Vel, jeg har den kollektprekna, det kommer masse penger inn, folk var fornøyd, og noen sier dette må vi ha mer av. Og da får han var en av lederne i denne menigheten da, han spurte, ikke denne, men den som jeg snakker om nå. Det var en bibelskole i den menigheten, og Arild, har du lyst til å ha et emne på 20 timer? Fra 0 til 20 timer. Aldri, du har ikke hatt en bibeltime
Vi hadde noen radioprogrammer vi satt og pratet litt på 90-tallet, i begynnelsen av 90-91. Men liksom 20 timers undervisning, 120 elever, og de har betalt penger for å komme, og du bør ha noe å si. Og det valget sto mellom meg og en av lederne i den største menigheten i Sverige på den tiden. Hvem velger vi liksom? Aril, vil du ha det? Ikke sant? Og jeg liksom, Gud, hva gjør vi? Nei, si ja liksom. Ja, men da må du hjelpe meg liksom. Ja, ja, ja. Og så jeg sier ja, ikke sant? Dette var rett før jul, og den undervisningen var ute i februar. Men da har jeg tatt på meg 20 timers undervisning, hvor jeg ikke vet hva jeg skal si. 20 timer. Du kan prøve selv. Og før jeg har de 20 timene, så kommer misjonslederen i denne menigheten og spør, Ari, har du lyst til å være med til Russland? Vi skal preke, ha seminar for pastorer, 300 pastorer som kommer. Og du får 10 bibeltimer. Så nå har jeg 30 bibeltimer, jeg sier ja, ikke sant? På engelsk skal undervise pastorer i Russland. Det før de 20 timene. Du har bedt i 10 år om å bli brukt av Gud, skulle ønske du aldri hadde bedt den bønnen. Hvis du skjønner. Og jeg sitter hele jula, vet du, og skriver, da må jeg liksom forberede først disse 10 timene. 10 undervisningstimer i Russland, skriv, noter, ikke sant? Jeg skriver 10 håndskrevne ark. 10 håndskrevne ark for hver tale. 100 håndskrevne sider, det en doktoravhandling om det å være medarbeider i Guds rike. For jeg skulle da snakke som medarbeider til ledere, og han skulle snakke som leder til ledere. Og det jo det du vanligvis hører, vet du. Leder som prater til medarbeidere, leder som prater til leder. Men aldri har du hørt en medarbeider, for jeg liksom, medarbeider, det liksom sånn fotfolket som skal bære stoler og jobbe og holde hjula i gang, ikke sant? Aldri har du hørt en medarbeider undervise ledere, så jeg tenkte, nå skal dere få igjen. Neida. Jeg gjorde ikke det. Men vi kommer da overleve flyturen, Aeroflot, ikke sant? Først fly til Stockholm, og så Aeroflot til Arkhangels, nord i Tyskland, nord i Russland. Ja, kommer frem der klokka 8 på kvelden, er bare sjeleglad for at vi har overlevd flyturen. Du kunne brukt en halvtime på å fortelle om den flyturen. Men han pastoren som hadde invitert meg, han satt med jakka over hodet, og jeg er sikker på han ba for livet, altså, for det flyet. Det er liksom, ja. Men vi kom fram der, og da er det et russisk rockeband som hadde blitt frelst året før. Og de kjenner jo han her, han som hadde tatt med meg. Og, yeah, we're looking forward to hearing you tonight, ikke sant? It's not me, it's him. Jeg skulle ha det første møtet, ikke sant? Alle hadde kommet for å høre han, og så er det meg som har første møte, for han ønsker liksom å pushe meg fram, og det var bra, ikke sant? Eller bra. Går jeg 1 minutt over, går det greit? Så jeg kommer opp på plattformen da, etter den heavy rock lovsangen, og så er det sånn skrå prekestol. Og har det en dypere mening? Ja. For at alle disse arkene som jeg har skrevet da, 10 håndskrevne ark, de ligger i plastlommer. Det er et sånn acetat sånn greie, det blir statisk elektrisitet, ikke sant? Og jeg har skrevet 10 håndskrevne ark, hvorfor det? Fordi jeg er redd for ikke å ha noe å si. Du skjønner at jeg er forbi det stadiet nå, ikke sant? Nei, jeg er redd for å ikke ha noe å si, vet du. Så skjønner jeg også, jeg kan jo ikke lese opp disse 10 sidene. Så jeg må jo ha en muntlig form, ellers så blir det jo helt, ikke sant, du leser en setning. Og så det jeg hadde glemt er at det skal tolkes også, så alt tar dobbelt så lang tid. Og så jeg kjenner en inspirasjon på noe som står på side 5. Så jeg kommer med det, ikke sant, og så er det en inspirasjon, jeg har fullført den. Og så, hvor er jeg liksom, i løypa? Og de arkene begynner å flyte, det detter ned der, ned på gulvet, ikke sant? Og det går så trått, og jeg ser han, se på klokka, folk gjesper, ikke sant? Folk ser på, tolken klør seg i hodet, ikke sant? Og det tar 2 timer, ikke sant? Hele greia. Og forferdelig lidelse for dem, for meg, for Gud sikkert også, for alle. Og ingen sier noe, det er ingen lovsang etter at jeg er ferdig. Det er bare alle går, ikke sant? Alle er stille, slitne, ikke sant? Og dette var første av 30 timer. Og jeg er desperat etter tilbakemelding. Det ble kanskje litt langt, sier jeg. Ja, eller det ble kanskje litt langt.
Og så kom vi på hotellet. Ja, god natt da, Aril. Ja, god natt. Det ble ikke noe god natt det her, vet du. Så jeg, kjære Gud, hva skal vi gjøre, liksom? Og jeg opplever da Gud sier bare, sov, jeg vekker deg. Jeg vekker deg i morgen. Jeg var så sliten og trøtt, så jeg sa til meg selv, i Jesu navn, sov. Jeg sovna da. Så våkna jeg 5-6 tida, hvor Gud fortalte meg følgende. Det du skal si, det har du i deg. Hvis ikke du har det i deg, så det ikke noe vits å si det. Vi kommer ikke her med innlærte teologi, hva skal jeg si, kunnskap først og fremst. Det et liv som skal formidles. Så hvis ikke det ditt, hvis ikke du har opplevd det, hvis ikke du har eierskap til det, så glem det. Men hvis du har det, så skal jeg hjelpe deg å hente det fram. Henger du på? Dette har jeg ikke hørt fra noen predikant. Helligånd lærte meg da klokka 5-6 på morgenen. Så de 10 sidene du nå har skrevet, det gjør om de 10 sidene til 5 stikkord. 5 stikkord. 1, 2, 3, 4, 5. Og så noen skriftsteder innenfor de stikkordene. Så når du ser det stikkordet, så skal jeg gi deg det du skal si innenfor de stikkordene. Og så når du har fullført den løypa, fullført den inspirasjonen, så går det neste stikkord, så tar du det. Så da vil du hele tiden være helt avhengig av meg, men det vil være friskt på en måte. Og verre enn det gikk kvelden før, kunne det jo ikke gå. Så dagen etter, så var forsamlingen krympa fra 300 til 15 mennesker. Og da telte jeg med pastoren, kona, bikkja, de tre ungene, og han som jeg hadde, og tolken, ikke sant? Og jeg da gir det jeg har, på en helt annen måte selvfølgelig, hvor jeg da... Dette var en lærdom, så jeg var glad jeg fikk gjorde det i Russland og ikke et annet sted, hvis du skjønner. Så det tolken sier etterpå, han sier følgende. I am shocked, jeg er sjokkert. Er du den samme som står her i dag, som sto her i går? Hva var forskjellen? Forskjellen var en som ikke stolte på Gud og en som stolte på Gud. Jeg stolte jo på Gud, men ikke... Men det var en krykke da. Og nå sier jeg ikke det at det feil å ha et manus og lese fra det. Det kan være veldig sterkt og kraftfullt at man fremfører en tekst. Men for meg i den settingen så var det feil. Fordi, ja, med den motivasjonen som jeg sa da. Så det var bare, ja, nå er jeg på overtid her. Så jeg... Andre løfter. Bibelen full av løfter, men jeg bare går til det siste. Så dette jo på en måte bare introen til resten av Guds løfter. Ånden jo på en måte hovedgreia, men så har du en hev av ting som ble kjøpt på korset. Økonomisk forsørgning, helse, jeg med dere alle dager. Om noe mangler visdom skal du be, og den skal bli gitt deg. Men en av de som på en måte vi alle kan ta med oss, da, for nå, det det siste jeg sier, Matteus 28:20, og se, jeg med dere alle dager inntil denne tidsalder skjedde. Det et løfte fra Jesus. Så de løftene som vi ser i Bibelen, det ikke jeg som kommer med det, det ikke noen menighet her som, ja, de forkynner en utopi. Nei, alt dette løfter som Jesus gir. Det han som kommer med løftet om ånden. Det han som kommer med løftet om at jeg med dere. Unnskyld, jeg mente det godt. God tur hjem. Ha det bra.